all verden må du gå. Du sa, gå ut i all verden, du sa. Men på reisa. Herlig all London, gudda. Jeg tror ikke du sa ut i all verden. London? Var det London du sa da? Herlig all London. Gerda. Er det London eller er det Bergen? Jeg vet ikke. Samme det. Reiser skal vi. Vi reiser. Heisan, det var to unge damer som har bestilt taxi. Ja vel, damer. Da har jeg fått dere trygt frem til flyplassen. Gå ombord i flyet. God tur og kos dere i verdensbyen London. Det skal vi gjøre. Tusen takk for at du tok oss bort, deres majestet. Du bare gir bongas, mm-hmm. Og så tar du plutselig inn hjulene, og når hjulene smetter inn, da går du fika. Hvor er du så smart, du? Jeg vet. Jeg leser det. Høyer om det ikke. Gubba, nå er det ser ut som det er enormt mye røyk her oppe. Skjøt vinduet. Ja, men jeg tror bare at det hele pusten. 1, 2, 3. Gikk bra dette? Gikk bra. Da vet vi det til en annen gang. Ja da. Ja da. Å, herlige London! Herlig rom! Bare gå på badet først, du, så skal jeg fikse teg litt og gjøre det litt koselig. Tusen takk. Gerda, ja? Tok du med noen fine hankles? Ja, ja. Takk. Å, guri, så trøtt jeg. Kom og legg deg. Det er jammen mye dyktig av oss som holder på å reise ver og rundt. Og... Sånn som er flink, jeg. Vet du hva, altså. Ja. Det er fantastisk. Vi tar oss fram. Og vi lykkes, vil jeg si. Vi lukkes i det meste. Ja, ja. Vi er jo bedre i engelsk med de her. Og hva var det de sa når vi skulle sjekke den? Om vi ville ha singel? Du vet. Der er så mange vaner. De vil gi oss et singelrum. Mm-hmm. Jeg vil ikke ha singel på rommet, vet du. Nei, vi hiver av oss i gårdsplassen, vet du. Men det er, jeg ser det at vi kommer til en helt annen kultur. Hva er det? Det er helt andre vaner og, ja. Gud, jeg kjenner det blir sånn, jeg har sånn jetlag, kjenner jeg. Ja, jeg ser hva du mener. Tror du vi må bare ta kveld, altså, så at vi kan være litt bedre i morgen? Ja, jeg håper vi klarer å ta litt. Langs på kveld, tror du kvart på ni? Hvor lenge var det sånn jetlag? Jeg tror det er en stund. Hæ? Jeg tror det er en stund der, altså. Ja, det er nok det. Ja. Jeg tror det. Ja, ja. Sove godt. God natt, da. I Jesu navn. Åh, guri. Det var deiligt. Må komme og legge deg, Mål. Jeg er ikke bare sånn at jeg blir